Det er nok mange flere gode fordeler med det å kjøpe grønt enn det folk tenker over når de er ute og handler bolig. Når de først kommer på visning, så ser de litt etter hvordan leiligheten ser ut, og at det er noe de liker. Det man ikke spør om, som de kanskje burde ha spurt om, det er litt mer som ligger utenfor leiligheten. Hva man kan forvente i energiforbruk på huset, hva koster det her med neste måned, er det noe som må gjøres noe med om 10 år, om 20 år? Det som er så herlig med å flytte inn i en helt ny bolig, hvor at de grønne valgene allerede er tatt, er jo det at da slipper du å gjøre noe på veldig mange år. Et grønt boliglån, det kan jo gi deg en veldig lav og god rente på lånet ditt. Du har lavere strømutgifter. Du trenger ikke å kjøpe fullt av panelovner, vedovner og varmepumper og sånn. Og så er det minimalt vedlikehold på eien som bolig. Men det man kanskje også tenker på med grønne boliger er jo det at man ikke bare sparer til seg selv, men man sparer også miljøet.